Forventningene er høye ved Parkteatret i dag. Det arrangementet Blått lerret blant annet skal vise klipp fra sesong 2 av Dag. Jeg forventer at det blir en verdig oppfølger. Jeg håper at den blir like morsom som forrige. Like sprø og like intelligent. Publikum har altså høye håp til humoren i serien, men Dag har også en mer seriøs side. Men moralen i det er veldig enkel, altså. Moralen i det er at media, og spesielt Østlandsaviser, har skapt en visjon om at det finnes en lykke som overhodet ikke eksisterer. Og det er det denne serien her tar utgangspunktet i å stikke hull på. Jeg synes manuset er enda bedre. Jeg trodde ikke det skulle være mulig, men det var det faktisk. Og det er jo denne karen her og Kristoffer Schau sin skyld. Altså, hvis vi bare lager noe som er 100% ærlig, og som er litt pinlig å skrive, eller som gjør litt vondt å skrive, så er det sikkert i hvert fall noen som identifiserer seg med det. Det er karakterer som er tatt ut veldig godt i svingene i alle retninger, med ganske bred og god pensel, men samtidig med veldig mye dybde. Man kan si at, oi, her er det jo mulig å boltre seg. Dette er jo, altså det er en saftig biff, ordentlig, og det er sjelden man får muligheten til det. Blir det mer Dag etter dette? Så lenge Atle blir med på neste år, så er det greit. Jeg begynner å føle meg unnværlig nå. Klær jeg? I dag føler jeg meg unnværlig etter hvert. Det er ikke verst, altså. Sesongpremieren på dag 2 kan det skje torsdag klokken 21.40.